Det har vært en tung tur. Ja, det var en tung tur. Hvordan gikk det i motbakkene og nedoverbakkene? Ja, jeg har jo ikke trent så mye, så motbakken var verst. Det var tungt i motbakken i dag, men det var veldig fine forhold. Og godt preparert, og det var liksom lett. Det var ikke vanskelig å ha gode ski, og det er veldig mye som var bra. Men må bare trene litt mer, så blir det enda bedre. Ja. Ble du påvirket mye av vinden som var oppe på fjellet? Ja, vinden var tungt over Øyfjellet, men ellers var det for så vidt forholdsvis greit. Ja, var det. Hva var målet foran Birken da? Ja, målet var egentlig å komme i mål, og det har jeg klart. Ja, gratulerer. Jo, takk for det. Takk for det. Ja, så du er fornøyd? Jeg er fornøyd. Ja, jeg, sånn sett er jeg fornøyd. Så jeg bare trener litt mer, så får det bli det bedre. Hallo! Tusen takk. Bare hyggelig.